Yes, da vi i gang. Det her den du tar opp med. Så det kommer lyd. Det skal gjøre det. Yes, da skal vi gå gjennom oppgavesett 1. Jeg tenker vi bare, det ganske omfattende, så jeg tenker vi bare hopper ut I det. Gjerne kom med spørsmål. Dersom ikke jeg får noen spørsmål, så tar jeg det for gitt at alle forstår alt, og så bare raser vi gjennom det, så vi ferdig på 45 minutter. Men kom gjerne med spørsmål. Hvis dere lurer på noe, hvis noe usikkert, hvis... ja. Still spørsmål. Vi starter ganske rolig med en person som har 60 000 I inntekt I periode 0, 30 000 I inntekt I periode 1, og et ønsket konsum på 19 000 I periode 1. Markedsrenta 80%, hva blir da maksimalt konsum I periode 1? Da setter vi det opp sånn her. Ganske greit. Maksimalt konsum I denne perioden da de 60 000 han tjener. Pluss at han kan låne en viss sum her nå for å, som tilsvarer sånn at han får 19 000 å bruke I periode 1. Og det her vil legges ut på Fronter, ja. Sammen med løsningsforslaget. Om man trenger begge, det kan man stille spørsmål med, men jeg ser for meg at det kan supplementere hverandre på en viss grad. Jeg tror kanskje enkelte deler av løsningsforslaget litt mer detaljert, og enkelte plasser så kanskje det her litt mer detaljert. Det litt hva man legger vekt på når man går gjennom denne oppgaven. Yes, og man får et maksimalt konsum I denne første perioden, eller I dag da, på 70.185 kroner. Den ganske lik andre oppgaver jeg har sett på tidligere i de her timene, så jeg regner med at denne går ganske greit. Nå det en som litt forskjellig, litt mer omfattende oppgave, oppgave 2. Der vi har en sånn her... en figur som viser en toperioders sånn investeringsprofil. Og han har den her investoren har en initiell ressurs på B kroner som vi ser ned til høyre hjørne på den her figuren. Vi antar først Eneste vi antar at B 1200, gitt et perfekt kapitalmarked, hva den maksimale verdien investoren kan oppnå I kapitalmarkedet, når du antar at kapitalkostnaden 25%. Det igjen veldig mye det vi har gjort tidligere. F da, som vi ser på figuren opp her på Y-aksen, må da være lik B gange 1 pluss denne kapitalkostnaden, som da stigningstallet til denne linja mellom B og F. Så 1500 vil være den maksimale verdien investoren kan oppnå I kapitalmarkedet. Hvilken informasjon inneholder helninger på kurva mellom B og G. Det litt vanskelig å si det uten å ha figuren foran seg, så vi går tilbake igjen. Du ser den kurva som starter I B, går via punktet D og ender opp I G. Det der spørsmålet om, og det her da den fysiske investeringslinja. Det da mulige investeringer I fysiske prosjekt, som ikke da, altså I kapitalmarkedet.
Og som vi ser, de beste prosjektene helt til høyre. Denne kurva har en bratt helning, det vil si høy avkastning. Og den blir flatere og flatere. Denne kurva, dess mindre prosjekt vi da har å velge og investere i. Ja. Inneholder informasjon om hvor stor avkastning på ytterligere kroner. Det spørs jo hvor man da står i den her, på den her kurva. Litt mer informasjon. Vi har en optimal investeringsbeslutning i punktet D. Vi får gitt at A er 1760, C er 800, G er 1800 og E er 1200. Hvor stor er verdien på punktet H i figuren? Så vi må gå tilbake igjen her. Vi ser H, det er punktet helt øverst her på y-aksen, altså i periode 1. Helninga på den kurva vil jo da være minus 1 pluss k, eller minus 1,25, som var avkastninga i det finansielle markedet. Og da finner vi da, ved å bare ta A gange det her stigningstallet, og finne ut at H må være 2200. Så dersom vi går for fort fram eller for sakte, så bare si fra, så justerer vi tempoet. Forklar hvorfor punktet D. Da må vi tilbake igjen. Er den optimale investeringsbeslutningen. Da ser vi punktet D her. Det er punktet på den her fysiske investeringslinja, akkurat der den skjer med linja som går fra A til H. Og det her er da den optimale investeringsbeslutningen, basert på at noe mer investert i det her fysiske markedet vil gi en lavere avkastning enn du ville ha oppnådd i finansmarkedet. Og det er denne investeringen som gir deg høyest avkastning. Hva ble investeringsbeløpet for denne investoren? Jeg regner at vi har sett den figuren ganske mange ganger nå, så vi tar det ikke på nytt. Investeringsbeløpet, basert på denne optimale investeringsbeslutningen, altså investere i disse prosjektene som gir avkastning høyere enn kapitalmarkedet. Jeg kan jo bare tegne opp sånn kjapt. Det skal være et punkt D her, i alle fall. Her det der vil da være investeringsbeløpet til denne investoren. Vi har 1200 her, 800 her, altså 400 investeringsbeløpet. Finn gjennomsnittlig avkastning på de aksepterte prosjektene. Da har vi punktet E, som er 1200, og vi setter opp avkastning på den formen her. Verdi i dag minus
verdi i forrige periode over verdi i forrige periode, som da blir 1200 minus 400 over 400, som er 2, eller 200% avkastning. Hvordan kan en investor tilfredsstille et nyttekart som har maksimal nytte på linjestykket A til H, men ikke i punktet D? Altså, her er det snakk om en investor som ikke har maksimal nytte i det her punktet D, men et annet sted, her for eksempel, eller her, på det her linjestykket. Og for å da for å få maksimal nytte da, så kan den her investoren velge å investere i de her fysiske prosjektene til i punkt D, og enten lån eller spar i det her kapitalmarkedet til en avkastning på 25%, og da flytte seg oppover eller nedover den her investeringslinja som en da føler for det som gir høyest nytte for akkurat den her investoren. Vis hvordan du finner nåverdi og netto nåverdi for investorens investering i dette diagrammet. Regn også ut netto nåverdi med basis i oppgitte tall. Så vi kan jo bare ta ja, direkte i figuren med A minus B. Vi kan jo gå tilbake og se. Det blir det linjestykket der. Eller så kan vi gjøre det på den måten som vi pleier. Ta investeringen 400. Og diskontere den her verdien du får inn da i periode 1 med kapitalmarkedsrenta på 25%. Og finn samme nåverdi, eller netto nåverdi i tilfellet her da, 560. Hva er alternativkostnaden til investoren i punktet C dersom man øker investeringen fra E, altså den på 400 her, i det fysiske markedet med 1 krone? Forklar. Ja. Alternativkostnaden er jo representert her da med avkastningen i det finansielle markedet på 1,25%. En investering videre ut langs den her linja da. Her var det snakk om 1 krone bare da. Det vil jo gi da et negativt bidrag til nåverdien. Man ser for seg at man ser at man får tilbake 1 krone og 24 øre da, for det akkurat hva den stigningstallet på den kurva der, det vet jeg ikke, men siden den får tilbake det på den krona den investert, så vil jo det ha netto nåverdi, da, en negativ netto nåverdi med den her diskonteringsrenta på 25%. Antatt rentenivået går opp med 10%. Hvordan vil en generell investor reagere på en slik renteoppgang? Hvordan vil ledelsen i bedriften reagere på en renteoppgang? Forklar ved hjelp av investering og konsummodellen for investering og ledelsen i foretaket. Så vi kan starte med denne investoren. Det første vi kan... Du får det sånn cirka det samme da, og si at de har en økning på 10%. Så kanskje den linja vil skiftes til noe sånt. Det er jo bare litt
tatt litt sånn cirka. En dag, en investor vil jo da se at at det jo det blir mye enklere å investere i kapitalmarkedet i stedet. Det blir mye mindre mindre prosjekter da, i forhold til det her foretaket som blir lønnsomt å sette i gang. Vi vil vel ha kanskje en cirka en optimal investeringsbeslutning her nede og en tilsvarende investering nede på her. Så generelt at aktivitetsnivået vil falle og finansielle markedet vil gi bedre avkastning. Du flytter kapital over fra det fysiske til det finansielle på grunn av den her renteoppgangen. Det tror jeg var oppgave 2. Før vi går videre, er det noen spørsmål til den oppgaven? Den er vel blant de mer omfattende i den innleveringen her, kanskje bortsett fra oppgave 6, som jeg regner at vi vil bruke en god del tid på. Men hvis det ikke er noen spørsmål, så regner jeg med, da bare tar vi og går videre med en gang. Her er det en person, her Glomsetstuen, som vil motta en arv på 100 000 om 5 år fra i dag. Han opererer med en personlig kapitalkostnad på 10%. Det blir kapitalisert halvårig. Hvilket beløp vil denne personen da godta i dag for retten til arven her på 100 000 om 5 år? Så her er det er litt uklart i oppgaven hvordan man skal se på det. Så vi har to mulige løsninger. Den første her har vi en effektiv rente på 10%, som gir da en halvårig rente på 4,88%. Vi diskonterer beløpet, det er da 10 halvår i 5 år. Og vi da får et beløp på 62.097 kroner. Litt endring her i nummer 2, da vi bare bruker 5% direkte og får et litt mindre beløp, for du ender opp med en litt høyere effektiv rente. Siden det ikke var spesifisert noe i den oppgaven her, så får vi bare gjøre det på begge måtene. Jeg tror det er gjort på begge måtene i løsningsforslaget også. Hva blir den fremtidige verdien av om 3 år av 1000 kroner plassert i et prosjekt eller en bankkonto, med en garantert og sikker årlig kapitalkostnad på 8%. Da får vi se litt på, vi skal se på årlig kapitalisering, halvårig, månedlig eller kontinuerlig. Så vi hadde 8%. 1000 kroner til 8% i 3 år. Det gir oss en sum på 1257. Og så var det vel halvårlig. Da må vi dele den her, vi bare deler den her renta på 2. Da har vi jo selvfølgelig dobbelt så mange kapitaliseringsperioder. Er det kvart 12,59? Ja, det kan godt stemme. Det er en liten skrivefeil. Så det kan gå til. Det er ikke det som er det nødvendigste viktigste. Selvfølgelig skal man gjøre det her, så bør man jo få tallene riktig, men akkurat her så kanskje ikke det er det viktigste.
igjen på B, 1265. Så var det månedlig. Da må vi jo dele denne renta på 12, og du får da 3 ganger 12 kapitaliseringsperioder. Og det her endelige summen øker fortsatt da. For den kontinuerlige kapitaliseringen, så ser det sånn ut. Og vi får 1271 kroner etter de her 3 årene. Sluttbeløpet stiger fordi renteandelen her øker da. Det er jo klart. Og bare et lite. Hvorfor vi får den der eksponensialfunksjonen når vi øker antall kapitaliseringer. Som du ser, x over n, og hele greien oppe i n, n går mot uendelig, så er det lik den her eksponensialfunksjonen. Oppgave 5. Vi har 2 investeringer, investering A og B. De har følgende kontantstrømmer. A har et initielt utlegg på 20 000 og en inntjening på 32 000, mens B har utlegg på 30 000 og en inntjening på 45 000 i første periode. Denne bedriften de benytter en kapitalkostnad på 10%. Det antas at investeringene er uavhengige. Finn internrentene og avgjør om investeringene bør aksepteres. Ja, vi kan gjøre det først. Siden det bare er 2 perioder i det tilfellet her, så er det veldig enkelt å regne ut internrenta. Man slipper å gjøre det numerisk på en kalkulator eller i Excel eller ved linjær interpolasjon. Man bare setter opp det her. Ja, nå er det allerede løst ut her da, men man setter opp da bare uttrykket for nåverdien til kontantstrømmen med ukjent rente og løser ut for renta og finner da for de her prosjektene en internrente på henholdsvis 60% og 50%. Med en kapitalkostnad på 10% så bør man jo da akseptere de her prosjektene. Ja, del 2. Da er de her 2 investeringene gjensidig utelukkende, og bør vi gjennomføre prosjekt A eller prosjekt B. Som vi har fra den første delen i oppgaven her, da, så vi at det var det her prosjekt A som har høyest internrente. Men vi prøver også, vi regner ut nåverdien med den kapitalkostnaden vi har oppgitt i oppgaven, og finne at det er faktisk prosjekt B som har høyest nåverdi av de her 2 prosjektene. Og som vi har sett flere ganger før, så får vi en motstridende konklusjon da, mellom internrente og nåverdimetoden. Og da gjør vi også som vi har gjort veldig mange ganger før. Vi beregner differanseprosjektet. Vi tar det i tilfellet her da, så var det prosjekt B som hadde størst initielt utlegg. Så vi tar differanseprosjektet B minus A og regner ut internrenta og finner da at internrenta til det her differanseprosjektet er 30%, som da er høyere enn kapitalkostnaden på 10%. Og da skal vi da velge det her prosjektet med høyest initielt utlegg, altså prosjekt B. Så da får vi til slutt samme konklusjon med internrentemetoden og nåverdimetoden. Så, jeg regner med at her er en oppgave de fleste har sittet og prøvd seg litt på. Og når det kommer til en sånn type oppgave som det her,
Så tror jeg det innholdet i oppgaveteksten tror jeg kan tolkes litt forskjellig fra avhengig av hvem som leser den. Når, ja, det ser veldig rimelig greit ut, men jeg ser i forhold til sånn som det gjort i løsningsforslaget, så kanskje det litt annerledes enn hva jeg ville nødvendigvis har gjort det. Så mer poenget med denne oppgaven her er å forstå tidsverdien av penger og klare å regne ut de her annuitetene. Og da få noe som gir mening da, om man nødvendigvis ikke har helt korrekt numerisk svar som i fasiten. Så er kanskje ikke det så viktig. Det er kanskje like så viktig det å faktisk få til å komme fram til noe og forstå hva man har gjort da, enn å bare skrive ned noe for at noen andre har skrevet den ned og finne et akkurat riktig svar. Så vi starter med den her. Hvor mye har du spart? Vi starter å spare i dag, nei, om ett år. Tror jeg det var. Det var vel det i oppgaven. Første innskudd skjer om ett år. Og du skal spare i 30 år fremover. Vi starter da med å se i det du setter inn i det her siste innskuddet. Hvor mye har du da spart? Og da setter vi opp annuiteten som det er gjort her. Vi starter fra null. Det er den du setter inn. Den aller siste innsetningen, den som ikke har kapitalisert noe som helst. Og den som har stått inn da i 29 år, som du setter inn da om ett år fra i dag. Vi regner ut det her. Helt vanlig annuitet. Og finner ut at etter du er ferdig med å spare, så har du 4.089.226 kroner stående på denne reisekontoen. Og så, neste steg blir det da å finne ut hvor mye trenger vi å ha igjen når vi kommer hjem fra denne turen for å ha råd til å ta ut 90.000 i året i 15 år fremover. Så sånn som det er gjort i løsningsforslaget, så er det et år uten noe utbetaling, tror jeg, etter du kommer tilbake. Jeg er litt usikker akkurat hvordan det er gjort i løsningsforslaget, men vi ser jo det på den måten det er gjort her i hvert fall. Vi summerer opp de her summene, 90.000 i året. Nå må vi neddiskontere dem. Nå må vi jo prøve å få det her tilbake til samme år som den vi regnet ut i stad, så vi faktisk kan sammenligne dem her, to beløpene. Men vi regner ut det fra der vi står når vi kommer hjem fra turen til å begynne med. 90.000 om ett år, og opp til 15, neddiskontert med denne renta på 9%. Det gir et beløp på 725.465, som han da må sitte igjen med når han kommer hjem fra tur, for å ha råd til å betale ut 90.000 i året i de 15 neste årene. Unnskyld, hva du sa? Ja, det skal sikkert være 4.32, ja. Det er nok det som er det riktige. Sikkert går det litt fort rundt i svingene når de ble laget her. Vi diskonterer da igjen det her beløpet på 725.462. Seks år for da å stå
Ja, da det vel 60 år da, det året før du skal reise ut. Altså når du betalte inn dine siste 30.000. Sånn at vi får det på samme år og kan faktisk trekke fra de her, eller ja, trekke fra det her beløpet du skal sitte igjen med, fra det her du har spart. Da finner vi ut at vi har 365, jeg tror faktisk det der også ikke helt. Det skal være oppe i det minus 15. Skal det være. Det ser jeg nå. Så det skal være 1 minus 1 pluss r oppe i det minus 15 over r, ikke minus 14. Kommer til å rette alle sånne feil dere ser nå, kommer til å bli rettet til det legges ut på fronter. Yes. Vi diskonterer med 6 år, trekker fra det beløpet og finner ut at vi har, det var det der, ja, altså man må sjekke om stemme. Det er 657. Ja, det er en liten avrunding her, så det stemmer. Jeg bare kutta ut de tallene etter komma her for å gjøre det enklest mulig. Så, da vet vi hvor mye vi har å bruke på turen. Og da må vi regne ut en annuitet på den formen her. T er da det beløpet vi har tilgjengelig. 3.601.000. Og det skal vi ha utbetalt om 1 år, 2 år, 3 år, 4 år og 5 år. Så da diskonterer vi dem her tilbake til i dag, så vi kan sammenligne med det beløpet vi faktisk har spart. Og flytte over sånn at vi får verdien på den her, eller den annuitetsbeløpet på venstre side her, løse ut for det, og regne ut da at det annuitetsbeløpet ble 940.000, sånn cirka, som man har å bruke hvert år. Det står jo i oppgaven her at man må holde tunga rett i munnen når man gjør den her. Og den er kanskje ikke så vanskelig nå når man får det, ser det akkurat hvordan det gjøres. Men jeg anbefaler, sett opp en tidslinje, se når du skal spare, når du skal ta ut til bruk på denne ferien, og når du skal ta ut de her beløpene etter tilbakekomst, og da finne ut, diskontere dem alle sammen til samme tidspunkt, gjerne et tidspunkt som gjør det enkelt da, å finne ut det annuitetsbeløpet her. Vi valgte året før vi reiste på ferie, som det tidspunktet. Det kan være samme året du reiser på ferie. Det kan være noe annet også. Det viktigste er bare å få alle beløpene på med riktig tidsverdi. Da. At de er diskontert med riktig antall år. Sånn at du faktisk kan gjøre den sammenligningen her. Er det noen spørsmål om oppgave 6? Jeg vet fra tidligere år at dette er ofte en oppgave folk har hatt en god del problemer med. Sånn, men som jeg sa innledningsvis, og når vi snakker om denne oppgaven her, så om dere ikke nødvendigvis har fått 940.000 som svar, så lenge dere har tenkt på samme måte som vi har gjort nå,
fått alle beløpene på samme tid og prøvd å regne ut det her annuitetsbeløpet. Så det som jeg vil si vil være det viktige i den det tilfellet her, om man har bommet med ett år eller noe sånt, en plass, det kanskje ikke så farlig. Det viktigste at man har forståelse for den her tidsverdien, at man får det er riktig, og ikke begynne å trekke fra beløp som ligger forskjellige år i det tilfellet her, da. Yes. Hvis det ikke er noen spørsmål om oppgave 6, så bare hopper vi videre med en gang. Oppgave 7. Vi skal beregne pris på en ettårig nullkupongobligasjon som utbetaler 1000 kroner ved forfall når den oppnår følgende avkastning 6, 7, 11 og 15%. Og det er så greit som det her. Diskontere de beløpene med den pålydende renta og får prisen på de her obligasjonene. Neste oppgave. Aker Kværner forventer å utbetale 3 kroner per aksje i utbytte til neste år. Man forventer ingen vekst i dividender i årene som kommer. Man antar at denne blir gjentatt i uoverskuelig fremtid. Hvilken pris vil du forvente å se på de her aksjene når en passende kapitalkostnad for Aker Kværner er på 12%? Og så videre oppgaven skal vi anta en vekst i dividendene på 8% i det uendelige, og gitt de samme betingelsene, hvilken pris vil du da forvente å se? Så jeg bare satte opp veldig greit pris, dividender over kapitalkostnad. I det andre tilfellet da, så er det da dividender over kapitalkostnad minus årlig vekst i de her dividendene, som da gir 25 kroner og 75 kroner på de her to forskjellige tilfellene. Yes. Prosjekt A og B er uavhengig, krever en investering i dag på henholdsvis 150. Begge har ett års levetid med innbetaling på om ett år på henholdsvis 125 og 65. Sett opp kontantstrømmen for de her to prosjektene og finn internrentene. Avgjør hvilke prosjekt som bør aksepteres, hvilket prosjekt er mest lønnsomt. Ja, vi kan jo gjøre det først. Kontantstrømmene, det var en enkel toperiode. Det var et initielt utlegg på 100 og inntjening på 125 på prosjekt A. Og B var et initielt utlegg på 50 med en inntjening på 65 i periode 1. Vi regner ut internrenta. Igjen, det er bare to perioder, så det er veldig greit å regne ut internrenta. Det er som sagt bare å sette opp nåverdien og løse ut for den renta som gjør at nåverdien er null. Og vi finner at internrenta på prosjekt A er 25%, og internrenta på prosjekt B er 30%. Begge bør, med andre ord etter denne internrentemetoden, aksepteres siden begge er over en kapitalkostnad. Ja, det står nå det. Kapitalkostnaden er oppgitt i del 2, men jeg tror det er meningen at man må bruke 15% gjennom hele oppgaven. Nå antar vi at prosjektene er gjensidig utelukkende, og vi har en kapitalkostnad på 15%.
Og vi skal igjen bruke internrentemetoden til å finne hvilket prosjekt som bør velges. Ja, jeg bare regner at nåverdiene også, bare for å se at vi har en, i det tilfellet her, en konflikt mellom, mellom nåverdi og internrentemetoden, som vi ofte får. Internrentemetoden foreslår prosjekt B, mens nåverdimetoden foreslår prosjekt A. Vi skulle velge mellom prosjektene med nåverdimetoden, nei, med internrentemetoden, så vi gjør det. Vi regner ut differanseprosjektet A minus B, siden det var A som hadde størst innstilt utlegg, og finne ut at vi får en internrente på det her differanseprosjektet på 20%. Det vil da, siden det er over denne kapitalkostnaden på 15%, velger vi det prosjektet med høyest initielt utlegg, altså prosjekt A. Så da tror jeg, før vi tar de siste oppgavene, så tror jeg vi tar en kvarters pause. Kanskje vi er tilbake her 10 over 5. Yes.